Hei folkens, jeg tenkte jeg bare skulle vise dere tarp-oppsettet mitt. Jeg har hatt denne tarpen en liten stund, men nå har jeg laget meg en ny ridgeline, en ny line. Ja, den jeg hadde tidligere var litt tynnere og med litt mindre hardware fra Dutchware som jeg hadde kjøpt, og som jeg synes blir litt lite om vinteren. Så det blir litt vanskelig å jobbe med handsker og så videre. Jeg vet at det er en del som liker å bruke knuter på ridgelinen sin. Jeg liker å bruke litt hardware, det er bare meg. Folk har forskjellige offset. Jeg tenkte jeg skulle prøve dette. Det er en slags låsekarabiner fra Night Ice. Jeg kommer til å legge ut beskrivelse i boksen nedenfor på alt jeg beskriver her. Så dere kan se hvor jeg har kjøpt det. Men i hvert fall, tarpen er en Superfly tarp fra Warbonnet. Den er fantastisk bra. Jeg har aldri hatt en annen tarp, men jeg har lest utrolig mye bra om denne sammenlignet med andre tarper. Jeg er også veldig fornøyd. Fordelen er hovedsakelig at den har dører, slik at du kan lukke den igjen i endene og unngå masse vind inn på køya. Så det gjør at den er veldig fin tarp. Jeg har også kjøpt en såkalt tarp pole mod, som er en modifisering til tarpen, som gjør at du får mye større rom under tarpen, i stedet for å bruke, altså uten å bruke masse pinner og binde opp tarpen med masse snorer, så bruker man disse, og det kan jeg også anbefale. Jeg skal vise dere hvordan dette funker. Men i hvert fall, jeg starter med å sette opp ridgelinen min, og det er rett og slett en paracord som jeg har kjøpt fra Dutchware, sammen med litt annen hardware, blant annet denne Night Ice-kroken. Denne lille karabineren her kjøpte jeg ikke der, det kjøpte jeg på en norsk padlenettbutikk. Jeg skal prøve å finne linken til den også og sette ut nedenfor. Det jeg starter med å gjøre er å bare finne meg 2 trær som passer, og det har jeg her og her, tenker jeg, bare for denne testens skyld. Jeg starter med denne enden her, som jeg bare hekter rundt treet på den måten, og så hekter jeg den i seg selv. Jeg liker å ha tarpen min litt høyt, så jeg tar den litt sånn over hodeemnet. Jeg kommer tilbake igjen til disse tarpopphengene her. Så kommer jeg bort til andre enden, hvor jeg skal ha det andre treet. Jeg skal feste det. Det jeg gjør da, nå har jeg den Night Ice karabinkroken her, som jeg skal ha rundt treet. Men jeg må ha noe å feste den i her. Det gjør da at jeg bare lager jeg vet cirka hvor langt tauet blir, så en halvmeter fra treet for eksempel. Så lager jeg en liten løkke med vender fra meg, og så drar jeg den ned og drar opp den enden som går mot treet, den drar jeg gjennom. Og lager en liten løkke som det. Når jeg da får karabinkroken rundt treet, så kan jeg hekte den i den og stramme opp skikkelig. Fordelen er at uansett hvor mye du strammer opp den knuten her, morgenen etterpå, så kan du bare løsne den på den måten. Det er veldig fin. Jeg husker ikke hva denne knuten heter, men du bare lager en løkke på den måten, så tar du enden som går mot treet, og trekker igjennom. På den måten. Nå ble den litt nærme, men det går veldig kjapt an å ta opp igjen, og gjøre på nytt. På den måten. Sånn, nå har jeg karabinkroken, eller denne Night Ice-kroken på andre siden. Tatt den rundt treet. Da er det bare å hekte den i den løkka som jeg nettopp lagde, og så er det bare å stramme opp. Sånn, stramme opp skikkelig, og nå sitter den. Du trenger ikke å gjøre noen ting med den. Den er låst her. Og da har vi ridgeline på plass. Så utrolig enkel løsning, og mye enklere enn den den løsningen jeg hadde før, med en mye tynnere line. Denne line her faktisk, som du ser her,
Den brukte jeg før som ridgeline, eller jeg har den fremdeles også, men den egner seg bedre for sommerbruk, føler jeg i hvert fall, fordi der har jeg også noe såkalt bling fra Dutchwear, som såkalte tarp flies, og jeg husker ikke helt hva de heter, men det noe lignende som dette, bare mye, mye mindre. Laget i titanium, veldig lett og fint, men det vanskeligere å bruke det med votter eller handsker, rett og slett. Så derfor så foretrekker jeg dette her som vinteroppsettet mitt. Når jeg så skal sette på tarpen, så har jeg her en såkalt continuous ridgeline. Så jeg kan sette tarpen hvor jeg vil igjen. Jeg bruker disse to krokene her. Her har jeg en S-karabiner fra Dutchwear, hvor jeg har laget en som jeg har på en såkalt campingstrikk som jeg kjøpt på Biltema. Jeg får kjøpt en liten pose med disse for en slikk og ingenting. Og så har jeg laget en liten Prusik knot. Jeg vet ikke om den har et annet navn på norsk. Men i hvert fall er den veldig enkel. Du bare trer den inn i hverandre flere ganger, 3 ganger. Så får du den knuten der, en typisk klatreknute. Som gjør at du kan enkelt sette fingeren på knuten, dytte den langs tauet på den måten. Men med en gang du legger litt press på den, så låser den seg. Så her er det bare å sette på, hekte den der i ene enden på tarpen, og så strammer man her til den blir stram og fin. Og fordelen med å ha strikk der er at da blir det ikke så mye blafring i tarpen hvis det kommer vind. Da tar den strikken litt av bevegelsene som vinden skaper. Når jeg så skal sette på tarpen, så pleier jeg alltid å pakke ned tarpen sånn at jeg har de 2 endekrokene som skal festes på hver side her. De pakker jeg øverst i sekken, slik at jeg vet hvor jeg har de. Da kan jeg rett og slett bare ta ene enden her, og enten feste den S-binderen i selve kroken, eller i det lille tauet jeg har der. Men jeg velger her å feste den i kroken. Så tar jeg tak i den andre enden. Så bare går jeg bortover på den måten. Bort til andre enden. Og så fester jeg den andre S-binderen på den siden. Trenger ikke å stramme opp riktig ennå. Og da er tarpen ute. Og så skal jeg stramme opp den litt etterpå. Noen liker å ha ridgeline over tarpen. Jeg liker å ha den under tarpen. For da kan jeg feste sekken min, for eksempel, og sko og så videre i karabiner på selve ridgelinen. Og så blir det hengende under tarpen, hvis det skulle begynne å regne. Så da drar jeg tarpen over ridgelinen på den måten her. Så kan jeg stramme opp her også. Nå ser du når jeg strammer opp her, så bare blir den sittende. Hvis jeg ønsker å flytte den, så bare putter jeg fingeren på knuten og drar den tilbake på den måten. Så nå ble det litt langt fra dette treet og litt kort her, så da kommer jeg til å slakke opp sånn. Så ble det litt mer jevn fordeling. Og så kommer vi til denne tarp pole modden som jeg fortalte om. Det er rett og slett bare to telttype stenger med festet med strikk i. Så de sitter sammen, det er bare å hekte de på. De pakker sammen til 10, 20, 30, 35 cm cirka. Bare folde det ut på denne måten. Det er veldig lette. Så det er ikke noe du merker i sekken. Det vi gjør med disse er at på selve tarpen, midt på tarpen, så har du noe såkalte tarp pull-outs. Det er for at du skal kunne sette en snor derfra, og for eksempel ut til en pinne som går ned på bakken, sånn at du får luft under tarpen. Men i stedet for så kan vi bruke denne stanga her, enten sette den i den lille løkka der, eller i den ovenfor, litt avhengig. Og så bare legger vi den over på andre siden.
Sånn, allerede nå så ser du at den løfter tarpen veldig fint. Dette her er mye enklere enn å sette opp, måtte hugge pinner for å sette opp, for de må du gjerne sette opp her ute et eller annet sted. Også med en snor inn, og du må ha lange snorer som skal først gå bort til pinnen og så gå ned til bakken. Og det blir for mye snorer rett og slett med denne tarpen hvis du gjør det på den måten. Denne tarpmåten er helt genial, så det kan jeg anbefale. Deretter så er det å sette ned plugger. Som dere ser så har jeg strikk på innerste delen inn mot tarpen. Igjen så er det for å ta av hvis det blir litt vind, slik at det ikke blaffrer så mye i duken. Det er noen som velger å ha disse snorene helt ned til bakken også, har lenger. Du får kjøpt dette på rull i noen utvalgte, eller noen sportsbutikker. G-Max og XXL har det ikke, i hvert fall ikke de gangene jeg har vært der og spurt. Du må nok på fjellsport eller den type butikker. Disse pluggene her har jeg bare kjøpt fra XXL, rett og slett. Enkle aluminiumsplugger. Det finnes bedre plugger med lite hakk på siden her, hvor du bare kan surre denne rundt, og så sitter den fast. Her må du lage en liten knute. Og nå ser vi allerede Nå ser vi hvor stor plass vi har fått under tarpen. Det er på grunn av denne tarp-hole-modden, disse stengene som ligger på oversiden. Ser du, de ligger og hviler oppe på ridgelinen. Det går altså an, som jeg nevnte, å ha ridgelinen på oversiden. Da vil den hvile oppe på selve ridgelinen. Unnskyld. Jeg tror ikke det er noe særlig problem. Klart hvis det blir mye vind eller et eller annet, og den beveger seg mye, så kanskje det kunne til slutt røbbe et lite hull der. Men inne under tarpen her, så er det nå blitt utrolig romslig og fint. Og her kan jeg godt senke ridgelinen hvis jeg ønsker det. Bare slakke litt der borte på den Night Ice-karabineren, og senke ned ridgelinen, og så trekke inn snorene, sånn at denne kommer nesten helt ned til bakken. Og da vil jeg selvfølgelig, køya liggende her, og denne ganske tett opp til køya, men du vil få utrolig lunt og fint her. Og så kan man selvfølgelig også stenge dørene, som jeg skal vise dere nå. Når det gjelder dørene, så er det et par forskjellige måter å sette opp de på. Det ene er å ha selvfølgelig en snor i hver ende, og trekke de ut og feste med en teltplugg. På den måten der. Det går veldig fint, men da igjen så blir det mye snorer, det blir mye plugger og så videre. Et annet alternativ er å bare ta den sammen på den måten. Så sparer du en plugg i hvert fall. Det er også tette veldig fint og blir en bra løsning. Kan trekke den enda mer sammen som det. En annen løsning som jeg har sett på akkurat nå, er å bruke 2 strikker i hver ende, og så en liten karabinkrok, på samme måte som jeg hadde på ridgelinen. En liten en som det. Og det jeg gjør da, er at jeg trekker ene enden fra døra, bort til en andre hjørne på duken, på tarpen, sånn som det.
Og så tar jeg den og gjør det samme på motsatt side. På den måten. Ser det dekker ikke, du får det ikke like stramt og fint her, akkurat i dette tilfellet i hvert fall. Mulig det går an å stramme opp disse strikkene enda mer, feste de lenger nede, og så videre. Det er i hvert fall en måte som jeg eksperimenterer på. Det går an å gå inn her, tenker jeg. På den måten. Det går an, men det er kanskje ikke å anbefale. Men det går også lett an å bare gå under, for eksempel. Eller det går fint an å hekte av fra innsiden. På den måten. For å ha dørene åpne. Det man også kan gjøre om dagen. Jeg strekker de dørene bort. Som for eksempel. Eller hvis det ikke er mye vind. Eller du bare rett og slett ønsker å ha dørene åpne. Så går det fint an å ha den på den måten der, som en vanlig tarp. Nå kunne jeg jobbet litt mer med sidene her for å få det strukket ut enda bedre, men dere får liksom inntrykket her i hvert fall, hvor stort og fint det er under tarpen. Og her går det jo veldig fint hvis det regner, så kan jeg for eksempel ta ned køya og sitte under her og lage mat og gjøre det jeg trenger å gjøre. Og pakke sammen køya, pakke sammen sekken og så videre. Også det siste jeg gjør er å pakke sammen tarpen hvis det regner. Den er litt i minste laget, den her pakkposen til Superfly-tarpen. Hvis du putter på liner og strikker og alt sånn som jeg har gjort, så blir det bare trangere og trangere, men det går dette her altså. Og så, som jeg nevnte innledningsvis, så sørger jeg for å ha de der endekrokene til mønelinja på tarpen hengende litt ute, sånn at jeg får enkelt får tak i de. Da går det mye greier å sette opp tarpen. Ikke at det er vanskelig uansett, men litt ekstra lett. Nå har jeg ekstra lang Ridgeline-line. Den er på ca. 30 fot, eller 9 meter, litt over 9 meter. Den trenger ikke å være så lang, men det er bare kjekt å ha i tilfelle. Når jeg skal ta den opp, så gjør jeg på denne måten her. Syr jeg opp sånn. Med en sånn paracord så blir det ganske tjukk og stor line etter hvert, men det går greit. Til slutt så avslutter jeg ved å surre den enden rundt på den måten. Så bare tar jeg den under den siste runden og strammer til. Så er den klar.